På annenplass, Kari Helene Aasgaard. Kari Helene i nærheten? Kari Helene Aasgaard. Det er Kari Helene som kommer løpende her. På tredjeplass, Cecilie Berntsen. Og hun kommer her. Gratulerer. Jeg ser også fjerdeplassen står her i nærheten. Kurt Ove Steinseth. Gratulerer. Det er 6 premierte i denne klassen, og på femteplass, Linda Kristin Arvesen. Har vi Linda Kristin Arvesen i nærheten? Og i NM-ringen, som sagt, så kommer vi til å gå hele veien med small, medium, large. Dette kommer også til å inn og i arbeidet. Så husk, altså, small, medium, large. Det vil være 17 lag på denne tingene. Nå så vi kjører hopp først, og er ferdig med å så kommer vi til å gå til lilla, og så starter vi med agility og funksjonering. Dette er da i ringen for agility-mesterne, altså den ringen mot Dola. Der vil det være lag. Nei. Hva vil han egentlig?